Dette dyret med de fem armene hører også til pigghudene. Du kan se piggene på armene. Dette en type slangestjerne. Armbevegelsene kan noen ganger minne om bevegelsene til en slange. De beveger seg ikke så fort, men kan likevel være rovdyr. Andre ganger kan de spise døde dyr eller alger, og noen kan også filtrere plankton ut av sjøvannet. Du kan finne dem både på bløtbunn og hardbunn. Det er ikke så mye mat i en slangestjerne, men de kan likevel bli spist av andre, for eksempel bunnfisk. Det kan være vanskelig å se forskjell på de ulike artene av slangestjerner.